President, utgangspunkt for omsorgsplan 2050 var jo at 2015 var jo at det er et økende behov, både når det gjelder plasser og bemanning. Jeg tror alle som kjenner situasjonen for eldre vet at det er behov for både mer bemanning, mer kompetent bemanning, men at også det er behov for flere sykehjemsplasser. Når statsråden nå bruker begrepet at situasjonen er blitt bedre, så er jo det interessant med tanke på at situasjonen har vært helt stabil. Det har ikke vært noen bedring i forhold til antallet institusjonsplasser. Det har ikke vært noen bedring i forhold til dekningsgraden når det gjelder bemanning. Så en snakker heldigvis her om absolutte tall, men ser ikke i det i forhold til behovet. Det som også er interessant, president, er at fylkesmennene kartla behovet i forkant av omsorg 2015. De sa det var behov for 12 000 flere plasser. Regjeringen omdefinerte det til nye plasser. Regjeringen omdefinerte det til flere plasser. Men hvor mange flere plasser er det behov for i fremtiden for å kunne gi et godt tilbud til statsråd Støre? President, jeg mener at det målet vi har sagt om at vi skal kunne gi tilsagn om tilskudd til bygging av 12 000 plasser, det kan bety rehabilitering, ombygging eller nye plasser igjen ut fra behovene der i kommunen. Det er en god strategi. Og jeg kan forsikre representanten, vi er i rute med det. Vi ligger i rute med å ha gitt litt over 6 000 av de tilsagnene halvveis i perioden. Det er halvveis til 12 000, og det bygges godt. Men det er jo slik, president, at dette fokuset på nye, hvis vi hadde et ensidig fokus på nye plasser som et suksesskriterie, hvordan skulle vi da lave regnestykket om en kommune for eksempel valgte å nedlegge en plass fordi den ikke hadde den kvaliteten den skulle ha? De målene vi har satt for at man også kan rehabilitere, bygge om, gå fra enerom til dobbeltrom, det er et mål som jeg mener tar godt vare på de individuelle behovene som er på det enkelte sted. Men så vil jeg si, president, vi er åpne for å vurdere hele tiden behov for å øke innsatsen. Derfor så mener jeg at de svarene vi gir på de søknadene om tilsagn om tilskudd, de svarer stort sett positivt på alle de søknadene som kommer, og da ivaretar vi behovene på en tilfredsstillende måte.